Velkommen nok en gang til Akk Oi Vei Jødepodden, podcasten der jeg, Nina Grünfeld, sammen med gjester og venner snakker om livet og andre aktualiteter, men sett med et jødisk skråblikk. Hei Monica. Hei Nina. Du, jeg har lyst til å fortsette samtalen litt der vi slapp når vi snakket om de homofile og LHBTQ-folkene i Israel. Og så var vi så vidt innom det, og det synes jeg veldig interessant, og som det også står om i The Forward og andre steder, jo hva som skjer i Israel nå med det nye politiske miljøet, og at folk flytter derfra, og at du dermed får en brain drain, ikke sant? Du mister kapasiteter. Ja. Blant annet så det jo sånn at det nå store tech-selskaper som velger å forlate Israel og etablere seg i andre land. Ja. Dette alvorlig. Ja. Nå ble jeg nysgjerrig. Vet du hvor de etablerer seg i stedet? Altså, drar de til Europa? Har du greie på det? Eller? De reiser til Europa og til USA. Ja, så spennende. Det det jeg har klart å lese så langt. Altså, du vet at når du bor et sted hvor det først krig, år ut og år inn, og for alle som har vært der, så vet man at støynivået ekstremt høyt. Og de siste årene så det jo også slik at det har jo vært veldig mange situasjoner hvor du må ta med deg hele familien din og gå i tilfluktsrom. Mm. Og så det politiske oppå dette. Mm. Så det veldig lett å forstå. Ja, så israelere lever jo med, de aller fleste har jo tilfluktsrom i hjemmet sitt, med mindre det et gammelt hus, da har du det kanskje i kjelleren. Ja. De har alltid en gassmaske i nærheten. Det stemmer. Og alle har en mobil med en alarmberedskap. Det stemmer. Så du lever jo med dette 24/7. Ja, det gjør du. Og så når dette da halvfascistiske styresettet nå kommer til å prege regjeringen, så tenker jeg at folk ikke orker, fordi at de menneskene som vi kjenner, de har en helt annen politisk holdning, og den liberal, inkluderende, og det mennesker som interessert i demokrati. Mm. Jeg var jo i Praha i våres, ja. Og på det hotellet jeg bodde på andre siden av gaten, så var det altså tidenes deiligste falafelrestaurant. Og de hadde hele det mezzebordet, vet du. Og nå ble jeg litt sulten. Med hummus og aubergine, baba ganoush, og ja, du vet alt. Ja. Det var altså helt vidunderlig. Ja. Og det var jo unge israelere som drev. De hadde da besteforeldre som opprinnelig hadde kommet fra Praha, og kunne da med loven i hånd kreve å få tilbake familiens statsborgerskap. Ja. Men de får ikke tilbake eiendommen og det de blir frarøvet. Nei, for det jo litt interessant, fordi at millioner, hundretusener av mennesker ble jo frastjålet. Alt de eide hadde. Alt de eide hadde, inkludert min familie. Så det, ikke sant? Ja. Ja. Så, og de fleste omkom, eller ble, ikke omkom, ikke de ble drept? De ble drept, så at de får tilbake et statsborgerskap, jammen meg det minste de kunne få. Og det benytter de seg av. Og det benytter de seg av, og de elsker å være der. Ja. Og de blir utrolig godt mottatt. Og de kjempeflinke. De jobber hardt. Ja. Så i Tyskland også. Det vet jeg. Berlin. Ikke sant? Det kjenner jeg til. Ja, ja. Så men poenget jo at flere og flere velger å forlate Israel. Nå har de jo de siste årene, jeg tror det har vært så mange som bortimot 70 000 franske jøder som har valgt å forlate Frankrike, fordi det har vært for tøft å leve i Frankrike med antisemitisme fra primært muslimsk hold, både høyre ekstreme, men deler. Primært muslimsk. Ja. Men de høyre ekstreme har jo blitt verre og verre de også, og mange franske jøder lever jo nå faktisk i ghetto-lignende tilværelser for å ha den tryggheten de trenger. Og mange har da valgt å forlate og reise til Israel, men vender nå tilbake. Til Frankrike? Til Frankrike. Det sier jo alt. Det gjør jo det. Ja. Det ganske spesielt, altså. De orker ikke mer. De orker ikke, det for tøft. Klasseskille i Israel har blitt veldig, veldig mye større enn hva det var. Mm. De rike blitt søkkerike. Mm. De fattige blitt enda fattigere. Mm. Og
bo og være og leve i Israel, i Tel Aviv, er altså så dyrt. Jeg tror Tel Aviv har blitt en av verdens aller, aller dyreste byer. Jeg snakket med en venninne som nettopp hadde vært der. Ja. Hun fortalte hun hadde gått inn på Gissendorf, mm. Som er sånn... Eller Gissendorf, som eller du hadde lyst til å si. Ja, jeg hadde lyst til å si Gissendorf. Ja. Gissendorf. Ja. Det høres ut som noe sånn Disney-tegneserie, ja. Eller annet. Men det det shoppingcenteret, ikke det? Ja, det et sånt, noe som heter Dissendorf Center. Ja, mm. Som ligger på gaten Dissendorf. Ja, yeah, that's correct. Ja, i Tel Aviv. Bekrefter. Ja, det litt sånn ja, hovedgaten. Ja. Men da skulle de inn og bare handle frokostmat. Ja. Ikke noe alkohol, nei. Ikke noe røyk, ingenting. Nei, nei. Bare mat. Ja. 80 euro. Ja. Altså, vi snakker 800 kroner. Ja. Jeg var i et bryllup i høst, i oktober, og... den turen den ble fryktelig dyr. For å si det sånn, fordi at prisene helt vanvittig høye. Men jeg skjønner ikke hvordan folk overlever, de har jo ikke høye lønninger. Nei, men det et lite segment da som har det blir jo litt som i USA at det et segment som klarer seg veldig bra og så det noen som går og strever og så det noen som har ingenting. Ja. Så det som du sier det og så kommer krigen og det høye støynivået konstant som gjør at det til slutt at folk orker ikke mer. Og det som litt sånn spennende, det jo mange som lurer på liksom hvordan har Israel klart å bygge seg opp som en sånn tech-nasjon da. Og det handler jo blant annet om at i mange omganger har kommet veldig mange fra det gamle Sovjetunionen. Ikke sant? Og ekstremt mange av de som kom var matematikere, ingeniører, kunne på en måte realfagene på et ekstremt høyt nivå. Mm. Og de og barna deres igjen har vært med på å bygge opp tech Israel, rett og slett. Mm. Og de blir jo ikke spesielt pent behandlet Nei. Av denne nye konservative regjeringen Nei. Som ikke aksepterer at de jødiske engang fordi Nei. De ikke klarer å dokumentere sin bakgrunn godt nok for dem. Det en veldig interessant artikel i The Forward som vårt nye favorittleksikon. Glem encyklopedia judaica liksom. Vi har The Forward. Vi har The Forward. Ja. Som en liberal, nå nettbasert opprinnelig amerikansk avis, men som også har sete i London. Og man kan selvfølgelig lese Haaretz. Det finnes så mange aviser å lese, men det interessant da, fordi Forward har... Ja, jeg synes det mye, mye fint der å lese. Der det en artikel av Jeremy Levin og Ron Cohen, som begge har vært ledere av store biotech- og farmasøytiske selskaper ja. I Israel. Hva sier de? Nei, de advarer jo på sterkeste mot den nye regjeringen, og hva det medfører av brain drain. Og hvordan det ødelegger for utviklingen av industrien på ulike måter i Israel, da. Så de sier jo det at teknologiselskapene forlater Israel som svar på lovforslag fra den nye israelske kabinettet. Og det mange lovforslag. Nei, de påpeker jo også at det en utmattethet. Ikke sant? Folk blir, de orker ikke mer av denne jødiske religiøse agitasjonen som resulterer i stadige konflikter og nye kriger. De nevner at Israel har murt seg litt opp i et hjørne. Det veldig, veldig interessant. Og jeg synes også at det de forteller, det jo noe som kanskje ikke vi hører så ofte om her. Da. At det finnes mange uttalte liberale stemmer som disse. Og det kunne vært spennende at vi hørte dem litt oftere, sammen med alt andre selvfølgelig også. Du tenker på gjengitt i norske medier? For eksempel. Ja. Nei, det gjør vi jo sjelden. Det blir de store tabloide overskriftene når barn blir skutt på Vestbredden. Og det skal vi også høre om. Det skal vi selvfølgelig høre om. Ja. Men det klart at bildet ekstremt mye mer komplekst. Og nettopp dette tenker jeg som jo handler om hvordan, hvilke tiltak, eller altså, hva det som gjør at demografien kommer til å forandre seg fremover?
Fordi til slutt så blir det jo kanskje sånn at majoriteten av befolkningen, de som blir igjen, er de gærne, de superreligiøse, ja. Som får både 10 og 15 og 20 unger, ja. Sammen med de veldig hissige palestinerne og Hizbollah, og ja. De som, som jo på mange måter er terrororganisasjoner, og du kan til dels forstå det. Men når disse to gruppene blir igjen, da er det ikke, da blir det ikke pent. Nei, det blir ikke pent, og det er et fremtidsscenario som ikke, hverken du eller jeg, har lyst til å, være vitner til, egentlig. Men jeg tror dessverre at du har rett I spådommene dine. Altså, det I hvert fall flere som sier at hvis du virkelig skal oppleve det gode Israel, slik som fremdeles finnes der, I Tel Aviv, Jerusalem selvfølgelig også fantastisk, men det jo blitt en museal by. Altså, det jo ikke et levende sted å være lenger. Det et ganske angstfylt sted å være. Farlig. Ja, og farlig kanskje også. Kommer jo litt an på hvem man spør, men ja. I alle fall, hvis du vil oppleve det, reis nå. Fordi vi vet ikke helt hvordan det Nei. Der om noen år. Nei, det nok helt umulig å vite. Og jeg synes at dette en viktig diskusjon. Dette her med brain drain, men altså det jo det har jo overføringsverdi også på andre land at man må passe på hele bredden av innbyggerne sine. Mm. Eller så drar de andre steder. Jo, ikke sant, for det som jo faktisk skjer, det jo at veldig mange av de store internasjonale selskapene, sånn som Pfizer, Moderna, Novartis, som jeg ikke kjenner helt til, men AstraZeneca, Apple, Google, de kommer til å trekke seg ut av virksomheter I Israel, fordi de kan ikke være bekjent av å operere med et land som har den politikken som Nei. Føres. Nei, og det kommer til sånn rent økonomisk til å bli en katastrofe. Det gjør jo det. Mm. Og dette bare fordi at noen ekstremister skal få lov til å bestemme, og for at Netanyahu ikke vil I fengsel. Mm. Så det var en ganske mørk episode dette her. Ja, det ble litt trist. Har du noe hyggelig å si, eller? Nei, jeg har ikke det. Nei, altså det hyggeligste jeg kan si må vel være at vi må kvitte oss med, nå kommer feministen I meg frem, vet du. Vi må ja. Kvitte oss med sånne gamle reaksjonære mannfolk som Putin, Trump, Orbán, Erdogan, Netanyahu. Vi kan ta med han kineseren kanskje på Modi I India kan vi kvitte oss med. Nå har jo heldigvis han forsvunnet han der I Brasil da. Ja, inntil videre så sitter han og, Han driver og leker I Miami eller noe ja, sånt. Han I Miami inntil videre på et sånt midlertidig visum. Ja, kanskje ja. Han der fremdeles når denne sendingen blir sendt. Det kan være. Ja, han skulle være der et par måneder, sa han. Nei, jeg tror få kvinner inn I ledende posisjoner. Det vil kanskje gå mye bedre. Kanskje det som løsningen mm, det for å få en litt lysere slutt på dette her. Mm, kanskje Nina for president. Nina og Monica. Ja. Hvor da I alle disse landene? Ja, du kan jo ta Ungarn da. Jeg kan ta det. Ja. Jeg tar det, og så tar du, så får vi dele litt på. Ja. Men så kjenner vi jo ganske mye bra kvinner rundt omkring da, som gjerne kan ta ministerpostene. Altså, apropos Fauda, der det jo veldig mange både kloke og vakre kvinner, så kunne ikke en av de ta over I stedet for Netanyahu? Da? Det hadde vært mye bedre. Ja. Ja, beklager denne the darkness, altså hello ja. Darkness, my old friend. I'll come to talk to you again. Ja, men det vi også kunne sagt da, altså for noen år siden så var mannen min og jeg jo kjørt bil rundt I Nord-Norge. Ja. Og da vi var oppe fra Tromsø, så kjørte vi nedover, det var så vakkert. Og så Nei, jeg veldig spent på hvordan du skal få jødet inn dette her. Nettopp. For det var da jeg tenkte, altså det var jo så mye vakker natur, men det var jo ingen mennesker. Og det var da jeg sa til Stig, Kan ikke vi som fredselskende nasjon I Norge bare gi bort en del av dette like stort som Israel? Israel jo bittelite, det jo på størrelse med Hedemark fylke eller noe sånt nå. Det heter vel ikke, nå heter det innlandet nå. Jeg jobber jo til og med innlandet, dette burde jeg vite. Men I alle fall, kan vi ikke bare gi det bort og si at her blir det lovede land? Og så kan palestinerne få litt mer plass. Altså, det funker jo ikke helt på den måten. Det jeg prøver å si med dette vil vi ta imot alle disse som flykter fra brain drain? Hvor mange israelere det plass til I Norge når de innser at det ikke lenger levelig å være I Israel? Ja, det jo et interessant spørsmål, fordi at når det ikke mer olje igjen, og vi har brukt alle pengene våre på strømkompensasjon, så tror jeg at det hadde vært lurt med et par nye tech-selskap I Norge også. ja.
Det ikke noen dum idé, den kan vi selge inn. Kanskje Støre, han vil jo også ha bosetting og folk I Finnmark. Jeg synes at vi blir invitert på alt for lite møter med ministerne. Vi har såpass mye gode ideer, så det herved en oppfordring fra Grünfeld og Sjango. Ja, men du skjønner broren min som også heter Grünfeld. Ja. Han var I møte med Støre, ja. Det kom til og med på Dagsrevyen. Ja, så fint. Men så det... han hadde en liten oppskrift på hvordan vi skulle beholde befolkningen I Finnmark da. Ja, ok. Men han sa ikke noe om jødene. Nei, fordi at det, men det skal vi snakke om I en senere episode, men det trenger vi noen flere timer på. Så, until then, my friends. Ja. Hasta la vista. Hasta la vista. Takk for at du lytter til AKIV Jødepodden. Om du liker denne podcasten, kan du trykke abonner I din foretrukne spiller. Da vil du motta beskjed om når neste episode blir publisert. Dersom du har spørsmål til AKIV Jødepodden, eller vil bidra med innspill og ideer, send gjerne en mail til post@jodepodden.no. AKIV Jødepodden støttet av stiftelsen Fritt Ord. Musikken du hører komponert og arrangert av Jens Wendelboe.